Baby ligger i senga si. Han må legge seg først, fordi han er minst. Natta, natta. Jeg får lov til å være veldig, veldig lenge oppe, sier Lotte. Det er fordi jeg er størst. Det skal være slik for den som er størst. Badetid! Roper mamma. Edvard lager et kjempefjell av såpebobler og trylledrikker. Han har det herlig. Men nå er det Lottes tur til å bade, sier hun. Jeg har ikke tid til å bade. Barna mine er så skitne. Jeg er nødt til å vaske dem. Jeg skal ikke legge meg ennå, for jeg er størst. Nesten ferdig, Bamse. Knyte sløyfe. Kveldsmat, roper mamma. Edvard får varm melk og brød med syltetøy. Han blir god og mett i magen. Mopp vil også ha litt. Men Lotte vil ikke ha kveldsmat. Jeg har ikke tid til å spise, sier hun. Barna mine sutrer og er sultne og tørste. Jeg skal ikke legge meg ennå, for jeg er størst. Spis opp alt sammen. Da blir dere store og sterke. Hypp, min hest. Nå klatrer vi oppover den bratte bakken. Eventyrtid, roper mamma. De henter Edvards yndlingsbok. Han liker bildene og fortellingene om feen som kan trylle. Det var en gang en liten fe som bodde nederst i hagen. Edvard koser seg og blir søvnig. Men Lotte vil ikke høre eventyr. Barna mine er veldig små og veldig trette. Jeg må legge dem alle sammen, sier hun. Jeg skal ikke legge meg ennå, for jeg er størst. Lotte har problemer med barna sine. Lulu er rampete. Tim får ikke på seg pysjen sin ordentlig. Bimbo vil ikke ligge stille. Og Bamse er blitt borte. Lotte blir varm og sinna. Hva er det for noe? Sier pappa. Kom, min store lille pike. For nå er det tid for å sove.